Sånn ser sminkebordet mitt ut til vanlig. I dag så skjer det noe kult. Som dere ser i titelen, så skal jeg farge håret mitt. De fleste vet som har fulgt meg at jeg har hatt rødt hår. Og rødt hår har jeg hatt i ganske mange år. Og så i august 2017 så bestemte jeg meg for at nå var jeg lei det røde håret, og så farget jeg det grått og hvitt og blått, og det nå håret mitt har vært. Jeg har vært veldig fornøyd med den fargen i den tiden jeg har hatt det håret, men nå så kjenner jeg at nå begynner jeg å bli litt lei den igjen, fordi sånn er jeg. Jeg blir fort lei ting og vil prøve nye ting hele tiden. Så for kanskje et halvt år siden så satt jeg på Mac'en sammen med Markus, og så bestilte jeg rød hårfarge, den jeg alltid har kjøpt fra eBay for å få det røde håret. Men det har stått på siden her, ja, i et halvt år. Jeg har aldri turt å farge håret mitt, fordi jeg er veldig sånn at når man farger håret rødt, da blir det rødt en god stund. Fordi at håret har jo naturlige varme farger i seg fra før. Så hvis man farger håret i en rød tone, så vil det ta ganske lang tid, og det er en stor prosess å farge det. Jeg brukte jo 9 eller 10 måneder på å farge det grått, da jeg gikk fra rødt til grått. Så det jeg egentlig har gjort, er at jeg har valgt å ta kontakt med en frisør. Den frisøren som Isabel går til. Fordi jeg har lenge villet gjøre dette her profesjonelt hos en frisør. Jeg har fått så mye kjeft om at jeg gjør dette greiene her alene. Det skal jeg ikke gjøre. Jeg skal dessverre, til dere som er så glad i det røde håret, ikke farge det rødt i dag, men i en annen farge. Fordi da jeg tok kontakt, denne videoen her er da i samarbeid med merakistudio.no på Facebook. Først så tok jeg kontakt med de fordi at jeg ville farge håret mitt rødt, og de har veldig lyst til å farge håret mitt rødt, men så sier hun ene som jeg snakket med at siden du har lyst hår, kan ikke vi farge dine og andre farger først og leke oss litt med det, for at du er jo ganske låst når du først farger håret ditt rødt. Og så tenker jeg sånn, det er jo dritkult, jeg er med. Jeg er jo sikker på at jeg vil ha det røde håret, men jeg er ikke 100% sikker på om jeg vil ha det akkurat nå. Derfor så tror jeg det er lurt at jeg farger det litt i sånn andre farger først, som er enklere å farge over, og så tar vi det røde siden. Men jeg har lovt meg selv at jeg skal farge det rødt igjen, fordi altså, det er chill å ha det blonde håret her. Det er kjempedeilig. Alle klærne passer til håret mitt, og så videre og så videre. Men jeg glir så jævlig inn i mengden, og det er det jeg ikke vil. Så det som skjer nå er at klokken, den er 09.13. Jeg har en legetime klokka 10, fordi jeg tror jeg har urinveisinfeksjon. Fordi det gjør så vondt i fiffi, og det må jeg få fiksa. Og så har jeg da time hos Frissa klokka... Hun spurte om jeg kunne komme 10:30, og så sa jeg at jeg hadde legetime klokka 10. Men at jeg skulle komme så fort jeg kunne etter det da. Så jeg sitter ikke og sminker meg for legen. Det kunne jeg hoppet og dritt mer i, for å si sånn. Men fordi man ser resultatet av et hår mye bedre når man er fixed in the face, synes jeg i hvert fall. Selv om det verste jeg vet er å stå opp litt tidligere for å sminke meg. You feel me? Så jeg beklager rotet og alt det her, fordi... Ja, sånn er det. Det som er inni her, sånn blir det her. Jeg gleder meg veldig til å møte hun... Var det Malene hun het? Ja. Jeg gleder meg veldig til å møte henne, fordi hun virker så sykt hyggelig. Vi har ingen til å være med og filme meg i dag, men det går bra. Jeg skal også få extensions i håret mitt, sånn lime på. Da jeg hadde det røde håret, så hadde jeg veldig langt og tjukt hår. Og da jeg farget håret mitt grått, så ble det, altså håret mitt ble så ødelagt, og det har blitt så pistrete og kort i forhold til hva jeg er vant til. Jeg vet ikke, men hår har veldig mye å si for meg, fordi at det setter et preg da. Og jeg er ikke fornøyd med lengden på mitt eget hår, og tykkelse, og jeg føler ikke at jeg er meg selv, så jeg håper at det nye håret, eller extensionen altså, hjelper meg, og at jeg føler meg litt mer meg selv. Når du tegner brynet for langt ned. Det her har ikke jeg tid til. Nå er klokka 9:50, og jeg må gå om 10 minutter, så jeg har egentlig ganske dårlig tid. Men... Yes! Vi snakes etter legetimen. Mine Google Maps-kunnskaper har ikke akkurat så veldig mye skritt her, men det står at jeg er... Der! Jeg fant det!
Åh, det ser så fancy ut. Det ligger liksom rett ved Solli. Det er sånn, her alle de rike bor og... Følg meg så rik! Here it is! Altså, hele greia ligger en sånn, ser som en sånn glassboks. Der er Malene, det er frisøren min. Hun er kjempesøt. Jeg har akkurat tilt på henne. Det ser ut som en sånn... glassboks. Lyst og fint. Dritnydelig. Let's colors. Let's colors some here. Let's... Men jeg prøver å lyre noe farge håret. Var det ikke sånn her med dem så ut da? Det sånn at man har hjelm. Jævla babyhårene, altså. Er det noe gull? Da er jeg ferdig hos frisøren. 5 timer tok det. Men fy! Hun har oppfylt barndomsdrømmen min. Jeg har alltid hatt lyst på rosa hår, og... gikk den der. Så lenge jeg kan huske, så har jeg hatt lyst på rosa hår. And fucking finally. Jeg har også i... Malene heter frisøren min. Jeg har også i hennes eget hår. Jeg klippte den, og så satte jeg på meg selv. Neida, hun har sitt eget merke. Marvelous. Vi prøver igjen. Marvelous Hair Extension. Extension, som er et jævlig bra extension. Fordi det sitter i, hvis du behandler det riktig, i et år. Hvilke extension sitter i et år? Ingen. Her kjøper jeg meg masse greier her. Shampoo og balsam. Veldig sliten nå, i armen, skjønner jeg. Og jeg vil bare hjem. Jeg skal filme ansiktsuttrykket til alle sammen når jeg kommer hjem. Dere må gå inn og følge forresten Instagram-profilen, fordi at Malene, som hun heter, altså, jeg fikk nesten et crush. Søteste jenta jeg noen ganger har hilst på. Og så hyggelig. Hvis dere går på Instagramen, så jobber hun faktisk med en del store profiler. Så det er et ganske populært sted. Det var så veldig lyset, så vi ikke slutter å filme. Ok. Hvem er det? Her ser dere håret mye bedre, da. Jeg har fått ganske klare instrukser på hva jeg skal gjøre med håret for å opprettholde det. Fordi at det er ikke bare å ha tape extensions. For det er jo det jeg har i. Jeg har vært flink til å føne håret etter dusj. Og så har jeg fått med en bra kur. Og jeg har fått med en tangle teaser. Eller jeg har kjøpt det. Jeg har ikke fått det. Har jeg kjøpt også en sånn bra... tørrshampoo. Alle som jobbet der, og kundene, de andre kundene som var der, og alle bare sånn, wow! Og jeg har lyst til å spise håret ditt, sa den ene frisøren, og det er sånn, åh, det er så hyggelig! Alt var helt magisk. Jeg elsker Meraki Studio, og tusen hjertelig takk for at dere ville samarbeide med meg. Det er, åh! Jeg skal tilbake igjen om 6 uker for å heise håret. Om jeg er lei rosa, så skal jeg farge det i en annen farge, eller så skal jeg fortsette å ha rosa litt. Jeg får se hva jeg gjør. Jeg skal i hvert fall ikke være blond på en stund, for det er jeg litt sånn smålig lei. Dritfornøyd med håret. Nå så sitter jeg og Markus og spiser bøger, og så ser vi på en eller annen norsk film som heter Juleblod, som jeg og Markus, eller som Markus, kjøpte rett før jul. Som vi ikke har rukket å se enda. Til nå så er det litt skuff. Ja.
For at det er dårlig lys? Ja, det er en ting som jeg har reagert på. Den er mørk hele tiden. Det er sånn, ja, ok, de spiller inn i Alta, kanskje. Men allikevel så er det sånn... Når de er inne også. Inne i huset, så har de ikke lys. Veldig rart. Så langt er filmen 3 av 10. Ja, men det kan en dra seg av mot slutten. Ja. Men jeg skal ikke spoile hva som skjer, men de hadde med en kjent norsk person, og den personen døde etter 2 minutter. Jeg skjønner ikke hvorfor de gidder å ha med det. Her har du 100 000 for å være med i vår nye film, men du må dø etter 2 minutter. Det ble heller De utrolige 2. Hva er den andre filmen? Sugde balle? Ja, den var mørk hele filmen, så vi gadd ikke mer, så da ble det De utrolige 2, for den har ikke Markus sett. Sekunder av De utrolige 2, og de var bedre. Ja, true. Jeg skulle skremme både Ole Hannes og Tonje, men begge snakker i telefon. Bæ! Nelly! Yes! Scream my name, bitch! Har du tisangskvett her, ja? Ikke bra. Hva er det du driver med? Jeg spruta på deg. Men, æsj. Men jeg likte deg. Nei, du skal tørke opp. Nei. Ikke faen om jeg skal tørke opp. Men sånn sær, det er 7. januar. Skal vi ta juletreet snart? Ja, hvorfor snakker vi om det her nå? Du skal tørke opp. Aske på alt. Det tørker av seg selv. Den sitt grusomme laken er dette. Det er Ole sitt. Sær? Ja. Det var en forferdelig farge. Men jeg må bruke det. Har du tisset ut ditt nye? Ja. Her så er de produktene forresten som jeg kjøpte i dag. Som er da shampoo og balsam. Og grunnen til at jeg kjøpte med disse er fordi at det er veldig... Det er veldig viktig å bruke de riktige produktene når man har extensions. Så det er shampoo og balsam med litt marihuana oppi. Good. Snork. Hva er det? Det er ikke interessant. For mine seere så er det interessant. Det her er en slags balsamspray. Som er, ja det står conditioner and restyler. Men det er en greie som jeg skal ha i etter jeg har dusjet. Og som jeg da tørker med hårfønner. Som gir sykt mye fuktighet. Fordi extensionen har i det trenger mye fuktighet. Og så har jeg kjøpt en tydeligvis dritbra hårkur. Epic treat, yeah! Og så kjøpte jeg med denne her, som jeg fikk en liten smakebit av i salongen, som er en tørr shampoo slash texture spray. Som gjør det samme som en hårsalt, eller en tørr, ikke tørr shampoo, det er jo en tørr shampoo, men samtidig så gir det volym, og det gir texture to the hair. Og så fikk jeg denne her da. Det er en tangle teaser, som jeg må bruke til håret mitt. Og jeg har hatt sånn der... At dere skal stille meg spørsmål og sånt på Instagram til en spørsmålsrunde. Og da var det mange som sa sånn, hehe, nå må du begynne å børste håret ditt, for nå er det extensions i. Men det som er at det er ikke bare å ha i tape extensions, fordi du må tenke på hvordan du har håret ditt hele tiden. Så skal jeg ha i stallet, så er det viktig at det er på liksom toppen av huet, fordi ellers så bretter de tape-greiene seg feil vei. Og så blir vi fortere slitt. Så hun sa det at hvis du har tape extensions, ta hodet fremover sånn her, og ta opp hestehalen den veien her. For da bretter teipen seg i riktig vei. All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, put your hands up, up to the clock. Jeg er 25 og ikke 25, jeg lover. Jeg tror egentlig jeg avslutter denne vloggen her, fordi jeg kommer ikke på noe annet som skal skje. Jeg skal legge meg, og så skal jeg redigere en vlogg. Og tørke av. Nei, det fordamper av seg selv. Hva er det du skal? På rommet. Skal du bare gå fra meg sånn? Ja. Uten videre. Du kan ta med PlayStation først da. Ja. Det skal ikke stå på mitt rom. Så jeg bare gjør sånn her. Ta-da! Tørket det opp da? Nei, det var du som fikk meg til å se det. Pyntet døra mi, dritfornøyd. Har også begynt å henge opp litt sånn her. Det er bra. Skal fortsette med det oppover her, men jeg har ikke gjort det enda. Kan du snart gå, eller? Det var da veldig. Jeg orker deg ikke lenger. Du er så feit. Feit?
meg. Ok, folkens, men klokka er sånn 10 eller noe, så jeg kommer til å hoppe til seng, så jeg sov nesten ikke en dritt i natt. Jeg hadde jo legetime klokka 10, og det er veldig tidlig for meg, fordi jeg har en periode nå hvor jeg sovner 6 på morgenen, og så våkner jeg 5 på ettermiddagen. Siden du likte den, så våkner jeg, skal du få den. Vær så god. Det er den verste fi... Aldri se juleblod. Den var helt revva. Nå kom jeg ut av det jeg skulle si. Du skal legge deg seint. Ja, jeg våkner som regel mellom 4 og 5 på ettermiddagen nå, og det er så slit. Altså, selv om jeg ikke har så mye planer akkurat nå i januar, så er det fremdeles ganske kjipt, fordi jeg våkner når det er mørkt, liksom, og så... Jeg får jo ingenting ut av dagen. Ikke at jeg gjør så sykt mye greier. Denne uka her så skjer det faktisk litt da. Jeg skal spille inn noen videoer på Nordic sammen med noen YouTubere. Og så skal jeg ha fotoshoot med Isabel så på fredag. Så det blir hyggelig. Så det blir jo litt greier som skjer. Men jo, og så skal jeg i noen møter angående influenserne. Jeg er dritspent, og jeg håper det blir bra. Jeg håper... at dere blir kjent med meg på et litt annet nivå enn hva dere er nå. Så, ja! Men jeg tenker at jeg sier god natt. Vær så snill og gå og følg Instagrammen til Malene. Det hadde jeg satt så sykt stor pris på, fordi dama har startet opp det her selv, og utrolig hyggelig jente. Det er sånn... Jeg bare gikk for klemmen med en gang når jeg traff henne i dag, og hun hadde satt det hele dagen til meg, og det var liksom sånn... Hun var så nydelig, og hun pratet og var så interessert i meg, og ville bli kjent med meg, og jeg følte meg skikkelig velkommen, så det... Det var hyggelig. Så nå så skal jeg... Ja, jeg fikk ikke lov å vaske håret på en dag, eller to. Så jeg får prøve å finne en badehette eller noe. Plastikkposer kanskje går. Men i hvert fall, tusen takk for at dere så på denne vloggen. Jeg håper de likte den. Men jeg håper dere likte videoen hvis dere gjorde det. Skriv en tommel opp! Og så snakkes vi i neste video. Men husk å trykke på bjella på kanalen, sånn at dere får varsler når jeg legger ut en video. Det vil dere ikke glippe av. Ok, greit. Vi snakkes.